Hallå Ola, idag ska vi snacka om förhållsräkning och förhållstal. När man snackar om förhållstal så kan det vara flera ting. För exempel så har man ett fjärrsyn som har ett förhåll i förhåll till sin side. Detta är fjärrsyn i stormet. Og det fjernsynet har en høttenbredde, og vi pleier å snakke om det som 16-9 fjernsyn. Men hva betyr egentlig 16-9 fjernsyn? Jo, det betyr at fjernsynet har et forhold imellom bredde og høyde, som er 16-9. Så hvis jeg deler opp bredden på fjernsynet i 16 deler, bortover, sånn, og så deler jeg opp i like stor bredde da, og så deler jeg opp høyden i 9 like store høtter, så vil høtten på de 9 være like bredden, altså høtten på en av de 9 vil være like som bredden på en av de 16. Så nå er fjernsynet mitt 46 cm høyt. Så det første, nå skal du resten få en oppgave før jeg har gjort noen oppgaver selv. Du skal prøve å finne ut hvor bredt er fjernsynet mitt. Så hvor bredt er fjernsynet mitt, altså. Ja, da rekner jeg med at du har fingret sitt på det. Vi kan se alt som hadde de 46 cm som fjernsynet mitt var høyt. Jeg håper jeg sa at det var 46 cm høyt, ikke bredt. Og så må vi dele det på de 9 som hadde. Nå er det jo synd at ikke 46 er i 9-gangen. Da hadde det vært litt lettere å rekne det ut. Men vi vet at 45 er i 9-gangen. For 5 ganger 9 er 45. Så vi har da i hvert fall 5 og litt 5 og 1 9-del, hvis det skal være helt korrekt der. 5 og 1 9-del. Sånn. Det betyr at en av disse høydene til fjernsynet mitt er 5 og 1 9-dels centimeter. Så 5,11 cirka. Det vil si at bredden på fjernsynet mitt, det må være 5 og 1 9-del gangt med 16. Så det er rekkenstykket. Jeg har ikke klar noen kalkulator-greier her akkurat nå, så det var dumt. Men 5 og 1 9-del ganger 16 vil gi meg bredden på fjernsynet mitt. Det skal ikke forveksles med størrelse med fjernsyn som det pleier vært oppgitt i tomme. For det fjernsynet jeg har her, det er 37 tommer, men det er målt langs diagonalen. Så dette handler ikke om høyde og bredde, men bare diagonalen. Så hvis du har et annet fjernsyn med et annet forhold, for eksempel 4-3, som var mer vanlig før, så vil fremdeles være diagonalen som avgjør størrelsen som de oppgjør. Så det var forholdstall i fjernsyn. Vi pleier å bruke forholdstall i kart. Skal vi se her. Ja, nå er det betegninger. Skal vi se om vi klarer å lure vekk de tegningene der, ja, sånn. Skal vi se her på et kart jeg tok med. Her ser dere at jeg har et kart, et historisk kart i USA. Der står det en målestokk på kartet, og der pleier det som jeg gjør. 1-4.499.000 nå på det kartet. Et annet kart der, der er med 1-5.200.000. Også er det et annet kart der vi har fått barneatlaser. Og der viser målestokken bare som en strek som sier at så lange strek er 50 kilometer. Det er nok så vanlig. Hvis vi skal rekne med forholdstall i kart, så kan vi gjøre det. Vi må se hva forsvant helt gjerne.
Skal vi se her, her har jeg avstanden på dette historiske kartet som jeg viste. På, ifra San Diego til, skal vi se om jeg finner det her, Chicago. Den er 63,2 centimeter. Så på det kartet så kan jeg måle at det er 63,2 centimeter. I, skal vi se, nå forsvant den helt her. Skal vi se hva den er der. Der var den. Der var skalaen 1 til 4.499.000. Det er ikke det vanligste skalaen vi pleier å ha, eller forholdstallen vi pleier å ha, på sånne kart. Men denne var akkurat det, og det er greit at dere ser at det står noe om at det er en projeksjon, sånn at, at kart ikke er 100% nøyaktig når vi måler, men det får ikke formålet her, så er det greit nok. Så hvis vi skal rekne ut avstanden mellom San Diego og Chicago, så må vi bruke denne skalaen her. Og da så vi at vi hadde 63,2 cm. Og da må vi, og da ser dere at på skalaen så begynner den på 1. 1 det er på kartet. På kartet så er vi 1. Men i virkeligheten så skal vi ha 4,5 millioner cirka da, av disse. Så når vi måler 1 cm, så er det i virkeligheten 4,5 millioner mer enn det vi hadde. Så derfor så tar vi avstanden vår, 63,2 cm, og ganger den på på forholdstallet vårt. I dette tilfellet så går det fint, gjør det sånn. Skal vi se, det er ikke vanlige desimaler i USA, så bruker de jo desimaltegn som separator for 1000-skille. Så derfor så står det komma der. Men her ser dere 63,2 ganger dette store tallet, 4.499.000. Vart det et tall som er, så er det mest vanskelig å lese, 284.336.800. Og hva er det tallet? Jo, vi vet jo det at vi målte dette i centimeter. Så, skal vi se hva slags, skal vi se hva han sånn. Sånn at når vi snakker om disse 284 millionene, så er det i centimeter. Og vi vet jo at hvis vi skal om fra centimeter til decimeter, så flytter vi komma et hakk. Så skal vi se på det. Vi skal flytte komma litt. Så skal vi se hvorfor ikke jeg svarte. Sånn. Så hvis komma mitt er her, så vil jeg flytte det noen hakk. Så her er antall centimeter. Her er antall decimeter. Her er antall meter. Så har vi ikke en egen regning for 10 meter, 100 meter, men for 1000 meter så er det en regning. Og det er, her er antall kilometer, og der er antall mil. Så hvis jeg har lyst til å oppgi dette i kilometer, så må jeg flytte komma mitt 1, 2, 3, 4, 5 hakk. Så da kommer komma mitt der. Så avstanden imellom San Diego og Chicago er 2843 kilometer ut fra den målingen som jeg gjorde på kartet. Så det er greit å ha å forstå. Vi kan se på en annen type forholdstall, og det er i forholdstall i blanding. For eksempel hvis du skal blande sement, så kan du bruke forholdstall, eller det pleier du bruke, men da er det antall spare. Her har jeg funnet frem en saftflaske, og vi ser at det er at forholdstallet er 1 til 9, så 1 del saft pluss 9 del vatten
gir meg det blandingsforholdet jeg vil ha for saft. Og da kan det for eksempel være lurt å finne ut hvor stor beholder jeg. Jeg er 2,1 liters beholder her. Og jeg vet at for hver liter vatten eller saft, så veger det 1000 gram eller 1 kilo. Så hvis jeg skal ha 2100 gram med saft, så trenger jeg en tidel av det, 210 gram. Som så her, der gikk det litt over, 218 gram. Så hvis jeg skal være helt nøyaktig her, så må jeg overfylle litt for å få rett forhold. Så da fyller jeg i saft, og da får jeg oppi 9 del med vatten skal jeg ha. Så 9 del med vatten, så 9 ganger 210 gram med saft. Så nå hadde jeg litt mer enn 210 gram, så jeg kan se om jeg klarer å få oppi litt mer enn 2100 gram totalt her. Men dette er viktig å forstå, dette med forholdstall. For vi ser det at det er totalt skal det 10 deler oppi behandleren. Sånn at det nå ender opp 2100 og noe. Sånn at jeg hadde altså, skal vi se, jeg hadde 210 gram med saft, og så hadde jeg 2100 minus 210 gram egentlig med vatten. Med vatten. Sånn at jeg fikk da en del med saft og 9 deler med vatten. Ikke 10 deler, da hadde jeg hatt 2100 gram, men 2100 minus 210 gram av vatten. Som jeg til slutt fikk 2100 gram med saft totalt. Så når vi leser forhold, så er det ikke det samme. Dette tegnet betyr ikke det samme som deling. Når vi snakker om forholdstall, da er det 1 til 9. 1 til 9, det vil si 1 tidel, hvis jeg skal ha det som brøk, så er det 1 tidel med saft, og så er det 9 tidel med vatten. Og vi skriver det som 1 til 9. Ja, da håper jeg at du har lært litt om forholdstall og hvordan vi bruker denne. Så snakkes vi i neste kapittel.